skal dere ha. Jeg åpner for spørsmål fra salen nå, men først så har jeg et par kommentarer. Vi har i 2005-2012. Dessverre så de to snittene jeg sa nå veldig stor forskjell på dem. Det ene vil bare si at vi nesten ikke får noe vekst i det hele tatt, altså den 2005-2012, mens den andre legger opp til en tredobling, altså en gedigen vekst. Det jokeren i perspektivmeldingen, fordi at hvis det blir den lave veksten, da blir det ikke noe stort, stor økonomisk vekst fram til 2060 som redder oss på en måte, og derfor så vil det være en veldig viktig bit. Hvordan legger vi opp til å få mer produktivitet? Så det kan panelet nå tenke litt på og ta det inn i kommentarene sine etter hvert. Og den veksten som da ligger i perspektivmeldingen er da altså et sted, et snitt mellom de, altså den doblingen som det ble nevnt her. Det andre er at perspektivmeldingen ikke tar hensyn til kvalitetsøkning i offentlige tjenester og i offentlig sektor. Altså alt vi har av skoler, om vi vil ha færre mennesker i klasserommet, holdt jeg på å si, færre elever, om vi vil ha større bedre standard på eller sykehjemmene, og så videre og så videre. Og hittil så vet vi at det som ligger i perspektivmeldingen er kvaliteten vi hadde i 2011. Den kvaliteten har vi allerede økt fra 2011 til i dag, og vi kommer til å ville fortsette å øke den, og særlig hvis vi får denne berømte veksten i privatmarkedet også, for da vil vi se at der kan tjenestene bli bedre, og da vil vi også håpe at de gjør det i offentlig sektor, så det gapet mellom offentlig og privat velstand eller kvalitet, det kan ikke bli for stort før vi undergraver hele det offentlige systemet. Derfor så vil jeg bare beklage å arrestere deg, Snorre, men den skatteberegningen du gjorde, den tar ikke dette kvalitetsargumentet inn i beregningen, sånn at den skatten vi snakker om, den må dessverre mye, mye høyere opp i snitt hvis vi skal klare å finansiere en velferdsstat i fremtiden som tar hensyn til økt kvalitet. Men når det er sagt, så tror jeg at dere kan få lov å stille de spørsmålene dere ønsker til panelet her nå, og jeg tar opp de spørsmålene, så kan kanskje du, Sveinung, har du tenkt noe på produktiviteten? Kan du begynne der? Ja, jeg kan gjøre det. Jeg kan svare litt der først, og det er at altså, vekst i seg selv og forbruk i seg selv er jo ikke noe problem for miljøet. Det som er et problem er CO2-drivende vekst og forbruk, basert på fossile ressurser og andre ikke fornybare ressurser. Det er et problem. Men det betyr at vi er nødt til å legge til rett for en grønn vekst, og det gjør vi blant annet gjennom å vri skattesystemet vårt fra rød til grønn skatt. Det betyr at vi kan gi en del, mener jeg, fornuftige skattelettelser som gjør at det lønner seg å jobbe, og så kan du gjøre det mye dyrere å slippe ut CO2 enn det det er i dag. Det er en måte å møte den utfordringen på. Og så til det andre, med produktivitet og privat velstand og så videre. Det er for enkelt å bare peke på at utfordringene med finansiering og velferdsstaten løser vi ved å øke skattene. Det er to grunner til det. Den første er jo at hvis vi legger til grunn den beregningen som Snorre brukte, med at vi øker litt og litt og litt, så er det løst. Nei, det du har løst da er i beste fall å finansiere 2011-velferdsstaten i 2060. Det vil ingen akseptere, og så vidt jeg har lest i SVs partiprogram, så er ikke akkurat den 2011-velferdsstaten legger opp til der, for å si det sånn. Den andre grunnen er jo at det finnes en grense for hvor høye skatterne kan bli før det går alvorlig utover vekst og investeringer, og dermed bidrar til lavere skatteinngang. Vi har allerede problem med å få folk i arbeid, altså at det ikke lønner seg nok å jobbe, og vi har allerede problem med investeringene, særlig i fastlands-Norge i bedriftene. Slik at det å få høyere skatter på arbeid, høyere skatter på investeringer, er ikke det som slår meg som vårt største problem akkurat nå. Tvert imot er det nødvendig å gjøre noen kutt enkelte plasser for å gjøre at det lønner seg mer å investere. Men som jeg sa i innledningen min, så tror jeg at vi er helt nødt til å være åpne på at vi må ha en diskusjon om sammensetning av skattesystemet vårt, og hvor det lønner seg å investere og hvor det ikke gjør det. Det er helt åpne ting vi bør gjøre. Og det siste vi bør gjøre er at jeg mener at vi bør inndra litt av den private velstanden, men ikke gjennom høye generelle skatteøkninger, men gjennom en smartere velferdsstat. Der du i større grad, tror jeg, bør benytte deg av egenandeler. Mens i dag er det mange nordmenn som bruker mer penger på skismurning enn på helseutgift i løpet av et år. Vi har veldig lave egenandeler. Det gjør også at du får et overforbruk på enkelte plasser. Og vi bør differensiere mer og behovsprøve mer enn del av ytelsene hver dag. 50% av de som mottar barnetrygd putter det rett på konto. Mens vi har 80 000 fattige barn i Norge. Så det å ha en mer målrettet velferdsstat er en måte å inndra noe privat velstand for de som har veldig mye på, men det vil i mindre grad skade økonomien, og det er bra.
Da skal Snorre få lov å svare på min utfordring. Og jeg vil også bare samtidig før du begynner å svare, si at dere bak deg også gjerne må komme med spørsmål. Bare prøv å gi meg et tegn når jeg ser den veien. Vær så god, Snorre. Helt riktig både at kravene til kvalitet i velferdsstaten, men også kostnaden av tjenester sammenlignet med varer i seg selv vil øke i årene som kommer. Og det gjør at spørsmålet om hvorvidt vi skal øke skattenivået for mange i Norge eller ikke, det ikke et spørsmål om hvis, det et spørsmål om når. Og så enkelt det. Hvis vi forventer den kvaliteten vi har i dag, eller høyere på velferdstjenestene våre, så må vi skattefinansiere de i større grad. Jeg har ikke tro på Sveinung sin behovsprøving. Jeg tror det mye, mye lurere å gjøre den innragelsen gjennom skattesystemet. Og det ikke sånn at lafferkurven Norges største utfordring. Altså marginalskattenivået på de høyeste inntektene i Norge ikke veldig høye sammenlignet med mange andre land. Og offentlig sektor sin andel av BNP i Norge for eksempel ikke på Europatoppen. Bare hvis vi blir enige om det, for ofte så høres det ut som om Norge liksom verdensmester i offentlig forbruk og fryktelig dårlig på å skape verdier, og sånn det ikke. Velferdsstaten vår lønnsom, og det må være utgangspunktet for diskusjonen. Velferdsstaten vår lønnsom. De reguleringene vi har, de sikkerhetsnettene vi har, det noe av det som gjør at så mange kvinner i jobb sammenlignet med andre land. Det noe av det som gjør at det går an å ta stor risiko i Norge, for du vet du kan lande på beina. Så jeg tror det aller, aller viktigste for å sikre verdiskapningen vår i fremtiden, det å gå tilbake til det jeg snakket om i stad. Og det hva skal vi leve av i 2060? Og det en debatt som Arbeiderpartiet gjorde sånn her forsøk på å komme i gang med for et par uker siden, så raskt gjorde vennereis igjen. Det synes jeg var fryktelig synd, for det den aller viktigste diskusjonen. En hver forutsetning vi diskuterer i perspektivmeldingen, et hvert scenario nesten verdiløst så lenge vi ikke har svaret på hva det vi skal leve av. Noe av det viktigste vi på Stortinget kan gjøre på kort sikt, det å bestemme oss for å ikke prioritere kutt i arveavgifter, båtmotorer, taxfree, formuesskatt, og finansiere det ved hjelp av økt oljepengebruk. Det vi burde hatt et forlik om på Stortinget, det hvordan vi skal senke oljepengebruken trinnvis de neste årene. Vi bruker om lag 140 milliarder kroner i året direkte fra avkastning på oljefondet til å finansiere velferdstjenester. Det lite bærekraftig på sikt, både klimamessig og fordi vi vet at det inntekter vi ikke kan regne med å alltid ha. Og det der vi bør starte. Vi bør tvinge oss selv til å tenke annerledes. Vi bør tvinge oss selv til å bruke mindre oljepenger og heller være villig til å betale det koster for det omfanget av velferdsstat vi vil ha. Og så kan vi begynne å diskutere innretningen på velferdsgodene. Det aller viktigste nå å slutte å skyve regningen foran seg ved ikke bærekraftige skattekutt finansiert gjennom oljepengebruk. Takk. Skal vi se om noen av dere andre kommenterer før jeg slipper til første mann, eller skal vi... Sveinung sa jo veldig mye av det jeg skulle si, men hvis jeg får lov til å komme med to kommentarer etter disse åpningsinnleggene. Det ene til Snorre Valen, som mente at man på borgerlig side de som ideologisk dogmatiske i denne debatten. Og at man ser det, og så sier han at framskrivningene usikre, og det klart at økonomiske framskrivninger som går så langt frem i tid, det klart at de ikke helt nøyaktige, det forstår alle. Men så jo spørsmålet da, når vi har framskrivninger som viser det de gjør, skal vi ignorere det, eller skal vi faktisk prøve å handle utifra noen av de utfordringene vi ser at vi har? Og det der jeg oppfatter at Snorre Valen vil jo ikke være med på den debatten i det hele tatt. Han mer opptatt av å snakke, holdt på å si, hvordan SV-velferdsstaten skal se ut uten å ta virkeligheten innover seg. Så jeg har for øvrig lyst til å gi skryt til Snorre Valen, fordi at han har jo vært en... vi snakket jo begge litt om det i åpningsinnleggene, om den konsensustradisjonen. Og Snorre Valen har jo nå flere ganger i løpet av sommeren gått ut og sagt at han vil prioritere høyere skatt, i motsetning til for eksempel et annet parti som vi ikke vet hva slags skattepolitikk egentlig har, og det synes jeg faktisk ganske alvorlig. Og så har jeg også lyst til å takke deg for ditt innlegg, som jeg synes var veldig godt og viktig. Og i tillegg til altså man snakker om eldrebølgen, og man snakker om det som om det noe negativt, og det er jo ikke det som meningen når man gjør det.
Men en annen bølge det også kan være verdt å snakke om, det jo yngre bølgen. At antall, altså den økningen i antall unge uføre som vi ser i Norge, det har økt med 38% på de siste 10 årene. Det en ganske alvorlig utvikling. Og da det klart at hvis vi sier at arbeid er hovednøkkelen, så må vi også ha et svar på problematikken med unge med nedsatt arbeidsevne og unge som blir varig uføre. Takk skal du ha. Jeg lurer på om du, Snorre, vil du ha en liten kommentar til Stefan? Eller, ja, vær så god, en liten kort kommentar. Ja, tusen takk. Nei, jeg bare kjente meg ikke helt igjen i karakteristikken, for det jeg synes er en av de grunnleggende utfordringene vi har, er at vi i stadig større grad gjør oss avhengige av en industri som verden med nødvendighet må bygge ned hvis vi skal klare å redde klodens klima for å finansiere velferdsstaten vår. Og der er det ikke hverken jeg eller Sveinung Rotevatn i panelet som er dogmatisk, men tvert imot Høyre, som jo ikke engang vil åpne for problemstillingen. Nå så vi jo lekkasje fra deres kommende statsbudsjett i går. Der er det enda mer oljepengebruk for å øke bunnfradraget på formuesskatten til 1,2 milliarder kroner. Altså det er liksom anti-perspektivmelding av politikk. Helt aktivt. Ja. Ok, og du hadde også en liten kommentar før Kari får siste ord, og så åpner vi for salen. Jeg er uenig i veldig mye av det Snorre har sagt i dag, men en ting vi er veldig enige om, som jeg er glad for at han sier, det er at vi må dempe oljepengebruken. Det vet dere også Venstre på landsmøtet vårt i år å gjøre, at vi må senke handlingsregelen til 3%. Det ville vært fornuftig. Og det er en ting jeg har et håp om at vi kan få til på Stortinget. Og det er jo egentlig to grunner til å gjøre det. Den første er jo at det er der avkastningen reelt sett ligger. Så vi må slutte å innbilde oss at vi har en avkastning på 4% på oljefondet. Det vil bare føre til at vi eter det opp. Det er ikke en god idé, det er ikke bærekraftig. Og det andre er at vi bør vende oss til en lavere oljepengebruk på statsbudsjettet. For det er med å fyre opp og blåse opp så mye nå, at det gjør det vanskeligere å få en bærekraftig politikk i fremtiden. Vi lå på 2,9% på statsbudsjettet for inneværende år. Det er bra. Både de rødgrønne og regjeringen Solberg foreslår det. Og en bør ikke gå over det. Kari, da får du en siste kommentar før første spørsmål. Ja, jeg skal ikke ha noen synspunkter i denne sammenhengen knyttet til skatt og bruk av oljepenger og så videre, men jeg har lyst til å si at vi må ikke tro at liksom, konseptet eldre er definert en gang for alle. Når vi diskuterer fremtidens velferdssamfunn, så vil jo de som er 70 år i 2050, de vil jo være noen helt andre 70-åringer enn dagens 70-åringer. Så vi må ha med oss det i det bildet. Og jeg er veldig enig med deg hvis vi liksom tenker at yrkesaktive eldre skal være en del av løsningen på finansieringen av den norske velferdsstaten, så starter det arbeidet lenge før de blir gamle, for å si det sånn. Jeg tror egentlig skal vi lykkes med å ha et arbeidsliv hvor så flest mulig har en sterk tilknytning til arbeidslivet og jobber så lenge som mulig, så starter det selvfølgelig med de unge og forebygger at de unge faller fra arbeidslivet. Jeg tror egentlig det starter i barnehagen. Altså skal vi ha et velferdssamfunn hvor også de eldre er en ressurs og bidrar i 2050-2060, så må vi innrette oss i forhold til det allerede fra vi er ganske små. Takk. Da slipper jeg til første spørsmål, og det var deg. Mitt navn er Kåre Frydenberg. Jeg er en del av Storgubbingen. Jeg er i dag partner i et konsulentselskap som heter Sara Mellomstedt. Min inngang på dette er at jeg erkjenner flere mulige innganger. Det kan være fordelingsinngang, det kan være også verdiskapningsinngang. Jeg velger å ta den siste. Og jeg ser jo slik at den generasjonen som jeg representerer er en del av løsningen og ikke en del av problemet. Og da vil jeg gjerne høre særlig de tre politikerne som har vært innmennende mest opptatt av fordelingsspørsmålene, olje, gass. Hva har dere egentlig tenkt i den grad dere har tenkt? Og det å frigjøre, stimulere til å bruke de ressursene som voksen kompetanse innehar. Og da blir det for enkelt for meg å si at vi forlenger pensjonsalder, og vi skal fortsette å forlenge pensjon. For det er noe med at kanskje ikke dagens arbeidsmønster er det som er det helt ideelle. Hvis du for eksempel har stått i en veldig krevende jobb i
30, 35, 40 år, men fortsatt har lyst til å bidra og fortsatt bør bidra av samfunnsmessige og personlige årsaker. Tenkning rundt det, utover lengre pensjonsalder, høyere pensjonsalder og skattefordeling, vil jeg gjerne høre. Takk. Det var også et spørsmål om verdiskapingssiden av det. Og det er jeg enig i for så vidt, eller jeg skal ikke være enig eller uenig, men i hvert fall jeg har hørt mindre om det i panelet så langt. Hva gjør vi for å skape større verdier og bedre verdiskapning? For det er den andre siden av ligningen her, altså velferdsstaten som er offentlig, og verdiskapningen som skjer overalt, men også som da finansierer velferden på den andre siden. Så Sveinung først, kanskje? Jo, takk for det. Jeg skal konsentrere meg om på en måte, det som jeg oppfattet var det du var mest opptatt av, og det var eldre som en ressurs, og som alle også andre snakker om, i arbeidsmarkedet. Helt åpenbart at det er noe vi må ta inn over oss. Det er jo det en gjør med pensjonsreformen som er god, og som en også er nødt til å utvide til offentlig sektor. En er nødt til å gå i retning av mer innskuddspensjoner. En er nødt til å gå i retning av at det lønner seg å stå lengst mulig jobb. Det skal være mulig å gå av tidlig, men da vil du også kunne heve mindre pensjon. Slik må det bare være. Insentiver fungerer, og det er det viktigste grepet. Så bør en gjøre noen mindre endringer av ting som er på en måte direkte kontraproduktivt i dag. For eksempel AFP-ordninger i staten, som er direkte oppfordring til å ikke stå i arbeid. Den bør en avskaffe. Den koster også mye penger over statsbudsjettet, og tilkommer heller ikke alle. Så bør en gjøre noe med særaldersgrensene. Der oppfatter jeg at regjeringen jobber med det. Det er fornuftig. Og så til sist, det skal også være et veldig viktig poeng, og det er det at det er ikke slik lenger at en begynner i et yrke når en er 12, eller når en er 18, eller når en er 25, og så er det det du skal jobbe med resten av livet. Folk skifter jobb, yrkesvei mye mer enn før, det er en utvikling som vil tilta, og det bør en til innover seg i den forstand at en har gode ordninger, både altså, at det offentlige kan være med på, men særlig arbeidsgiver kan være med på, så handler det om omskolering etter- og videreutdanning. For det tror kanskje det er noe av det som bidrar for mye til at man går for tidlig. Ikke sant? Det, at du, det er ikke så veldig lett når du står der og er 58 og tenker at nei, nå skal jeg begynne en helt annen yrkesbane. Det er forferdelig krevende både mentalt og ellers. Men det bør nok bli enklere å bytte jobb også i høy alder. Ja, er det noen andre av dere? Du visste Snorre først, og så kanskje Stefan Snorre? Ja. Mange kommer til å skifte jobb mange ganger i løpet av livet, og spesielt mange av oss i det segmentet som sitter i det rommet her. Men det er også veldig mange som ikke så ofte kommer til å skifte jobb i løpet av livet. Og det er for eksempel fortsatt sånn at i de fleste fylker i Norge så er det et flertall som går i yrkesfag. Og den andelen er enda høyere blant eldre generasjoner. Og derfor er jeg også opptatt av at vi må ha en politikk for å slite ut folk i mindre grad. Hvis det er sånn at vi lager et pensjonssystem for eksempel som sier at folk må jobbe mer, ja, da må vi også legge mye mer til rett for at folk er i stand til å jobbe mye lenger. Og noen ganger så synes jeg at de diskusjonene bærer preg av en sånn oppfatning om at vi alle sitter på et kontor hele livet. Men sånn er det jo ikke. Det er for eksempel en svakhet med pensjonsreformen, synes jeg, at man ikke i stor grad er villig til å ta hensyn til sliterne. Så det er ikke noe problem for de fleste leger eller lærere eller folk som meg da, å jobbe til her 4-75 i hvert fall, som jeg vel må for å få full oppkjenning gjennom pensjonsreformen. Men det er det hvis du er sveisarbeider eller hjelpepleier, og du faktisk sliter ut kroppen din i løpet av arbeidslivet. Og der kommer for eksempel debatten om arbeidstidsreduksjonen inn, som blir harselert med jevne mellomrom med høyre sida. Vel, i noen yrker så vil det føre til både til økt produktivitet, til lavere sykefravær, og til at folk holder lenger i arbeidslivet. Ta Tine på Heimdal, som pakker ost. Der har jeg vært mange ganger. De la om til 6-timersdag med full lønnskompensasjon. De har høyere output nå enn de hadde før de gjorde det. Altså, de produserer mer. De jobber effektivt flere timer hver dag, fordi den effektive arbeidstiden, altså hvordan du bruker tiden du er på jobb, har gått opp. Det er jo fantastisk, og sykefravær har gått ned. Det har man også gjennomført gjennom mye mer medbestemmelse i arbeidet man gjør. Altså økt tillit til at de som gjør jobben kan det de holder på med, og mindre unødvendig byråkrati og styring ovenfra. Dette vil ikke være aktuelt for alle yrker, men i mange yrker, og kanskje spesielt i yrkene som er skiftarbeid eller turnusarbeid, og som er fysisk krevende, så er vi nødt til å ta den diskusjonen for å være sikre på at folk, ja, og om de ikke klarer å jobbe lenger, så må vi i hvert fall sørge for at flere klarer å jobbe til de når pensjonsalder. For det må vi huske at i deler av industrien og helsevesenet, så er det utfordring nok å klare å jobbe lenge nok til å ha full opptjening. Alt for mange blir jo ufør før det. Så vi må på den ene siden legge til rette for at folk
klarer å jobbe lenger, men vi må heller ikke straffe de som tar de tyngste jobbene. Straffe hardt arbeid, det synes jeg en veldig dårlig idé. Skal vi se, var det bare en kort replikk, Sveinum? Ja, det var en kort replikk. Jeg klarer at Tine Heimdal har en del gode resultat. Det jo også det ene eksempelet på det. Og det står fritt til å gjøre det, hvis det lønner seg for deg. Det helt supert. Men å legge opp til at normale arbeidsdagen skal være 6 timer, slik SV og MDG foreslår i sine stortingsprogram, vil føre til et så drastisk nedgang i bruttonasjonalprodukt, at den utfordringen vi her diskuterer vil være enormt mye større. Og hvis vi skal gjøre ett tiltak, som gjør at du kan dekke inn det gapet vi skal snakke om, ett enkelt tiltak, så er det at nordmenn jobber like mange timer i året som svenskene gjør. Og legge til, da får vi med samme kvalitet som vi har i dag, så vi må jobbe enda litt til. Men Sveinung? Nei, unnskyld, Stefan. Beklager. Jo, men jeg skjønner godt at du kaller meg Sveinung. Ja, det beklager. Altså. Det masse SV. Nå skal jeg lese hva jeg noterte mens Snorre pratet. Hvis en bedrift mener at den arbeidsplassen blir mer produktiv av 6 timers arbeidsdag, så er det greit for meg. Og så skulle jeg gå videre da med å si at men vi kan ikke gjøre det til en normal arbeidsdag. Så jeg skjønner godt at du kaller meg Sveinung. Vi er to kloke folk. Det var, ja. Skal vi se, Kari, men, har du... Men ja. Du skal for... Det er i arbeidslivet i dag, og det har vi sett ganske mange eksempler på i det siste, en holdning til eldre i arbeidslivet som er helt uakseptabel. Og det er jo da sånn at det prøver man jo nå å gjøre noe med. Men ikke sant? Vi har eksempler på at folk har stått og grått på arbeidsplassen sin, fordi at de får beskjed av sjefen om å slutte, fordi at de har nådd en viss alder. Til tross for at de helt fint kan være yrkesaktive i flere år. Og da prøver vi å gjøre noe med det i endringer i arbeidsmiljøloven med aldersgrensene. Så gjør vi noen andre ting, som for eksempel har det vist, som man har gjort forsøk med det, har skapt flere heltidsjobber. Det går jo på dette med turnus, gjennomsnittsberegning, at man kan lokalt lage avtaler som passer bedre for de som jobber der, og brukerne av den tjenesten, for eksempel innen helsevesenet. Og der må man ha gjort forsøk med det. Så har man sett eksempler på at sykefraværet har gått ned, trivselen har økt, og det har blitt flere heltidsarbeidsplasser. Og likevel så er det sånn at vi har en debatt når vi snakker om endringene i arbeidsmiljøloven i dag, og gjennomsnittsberegning, at det er en rasering av arbeidsmiljøloven. Og det er en debattform om denne verneloven vi har, som ikke er spesielt konstruktiv, og som ikke kommer til å bringe oss videre. En ting, for det ble spurt om altså verdiskaping også. I 2024, for at verdiskaping, det kommer litt an på om vi har folk til å gjøre jobben nå, da. I 2024 så kommer vi til å ha et overskudd på arbeidskraft, ufaglært arbeidskraft, på ca. 200 000 personer. Det er da folk som har for eksempel falt fra yrkesfagsundervisningen. Og vi vet at vi kommer til å trenge masse flere fagutdannede i fremtiden, både innen bygg og anlegg, men spesielt innen helse. Og da er vi også nødt til å ta en debatt som vi alt for ofte ignorerer, og det er å løfte yrkesfagene. Men så er vi også nødt til å fortsette den kampen vi ser mot sosial dumping i enkelte, altså for eksempel i bygg og anlegg. Det er en utfordring som sikkert er en annen debatt enn dette, og jeg vet at i Civita Minerva så snakker man mye om sosial jumping. Det finnes det også. Men hvis vi skal tiltrekke folk til å velge yrkesfag, og også fullføre yrkesfagsutdanningen sin, slik at vi får den arbeidskraften vi trenger i fremtiden, ja, da er vi nødt til å adressere de problemstillingene. Takk. Kari? Ja, bare en kort kommentar i forhold til at... eldre kan være med på å finansiere velferdsstaten i fremtiden ved å arbeide lenger, at det er en viktig del av verdiskapningen, blir det ofte litt sånne parodiske diskusjoner om at vi skal tvinge de som egentlig er helt utslitt å jobbe til de er 75 år. Altså, det er ikke det som er greia. Utfordringen i Norge er at det er ved fylte 62 år, da faller yrkesdeltakelsen veldig brått. Det skjer veldig mye når du er 62, 63, 64, 65 og 67. Etter 67 år så er det veldig få som er yrkesaktive i Norge. Så støtet må settes inn mye tidligere. Og så har jeg lyst til å rose politikerne for den endringen man gjorde når man innførte pensjonsreformen med virkning
fra 2011, for vi ser at den virker i privat sektor. Der har yrkesdeltagelsen økt ganske betydelig, og den har noe overraskende økt mest innenfor det man beskriver som tunge manuelle yrker. Så det nok en myte at det disse offentlige ansatte kontorarbeiderne som de som liksom, hvor yrkesdeltagelsen har økt. For i offentlig sektor så har den ikke økt noe særlig. Det i privat sektor hvor vi ser den endringen. Så det klart at politikk det påvirker folks valg mellom arbeid og pensjon. Takk. Skal vi se, det mange på listen her i dag, men jeg tror jeg skal i hvert fall sørge for å slippe til Erling Holmøy fra SSB. Du kan sikkert holde et like langt innlegg som disse her til sammen om dette, for du har jo vært med på å legge tallene i perspektivmeldingen, men vær så god. Ja, takk for det. Det er veldig interessant og gledelig at dette temaet diskuteres så nå, ikke i 2016. Eller la det bli sikkert også diskutert. Du snakker litt høyere. Jeg skal prøve. Jeg har sånne problemer med stemmen. Men først dette produktivitetsvekst. Jeg ikke så redd for det. Det vi har sett de siste 10 årene, det at finanskrisen har på en måte gitt en negativ effekt på produktivitetsveksten, som jeg tror forbigående. Det som ikke forbigående, det at veksten i helse og omsorg og andre tjenestyrter utnykker, der produktivitetsvekst innen den næringen lavere enn det vi ser i industri og jordbruk og alt mulig annet. Og etter hvert som samfunnet dreier ressursene i retning av helse og omsorg, så vil produktivitetsveksten falle i økonomien også. Men dette tatt hensyn til i perspektivmeldingen og i vår beregning. Akkurat som perspektivmeldingen også tar hensyn til mange andre forutsetninger enn dette med konstant standard på offentlighetssted. Det andre baner der også. Det som jeg har lyst til å spørre om, det som gjennomgående her, det at helse- og omsorgsutgifter kommer til å øke selv om deler med livfristning og gitt aldri. Og dette utgifter som alle land vil betale. Det stort ønske om å få disse tingene. Samtidig så viker vi tilbake for det når vi ser hva skatteregningen blir. Og der ligger paradokset på en måte at organiseringen av disse tjenestene, finansieringen av det via skatt, kan være på en måte det som gjør at dette gode som faktisk ønskes prioritert, kanskje ikke blir det ikke. Jeg tror dette henger sammen med også at det som egentlig problemet ikke at Norge vil bli rikere, og hvis vi ikke har råd til fremtiden, så vil vi ikke ha råd til fortiden, det vi faktisk har opplevd oss. Men det viktig å skille mellom denne situasjonen for totaløkonomien og gjennomsnittsinnbyggeren, fra det omfordelingsspørsmålet som vi egentlig har. Det kommer til å skje en veldig mye større omfordeling fra yrkesaktive til eldre yrkespassive i årene som kommer, enten det skjer gjennom pensjon eller subsidiering av de tjenestene som eldre bruker. Og det akkurat den subsidieringen, hvordan skal det der skje? Takk. Spørsmålet her, eller vi sier poenget her, altså at det forskjell på produktivitetsvekst i privat og offentlig sektor, og særlig da i offentlige tjenester av de tjenestene vi helst ønsker, altså helse- og omsorgstjenestene. Og spørsmålet da, det blir vel for panelet å svare på hvordan skal vi klare å prioritere når vi vet at det både vil kreves veldig mange ressurser inn i noe som ikke har vist samme produktivitetsvekst og kanskje ikke kommer til å gjøre det heller, men som samtidig koster oss mange penger. Og da i dette generasjonsregnskapet, hvordan henger det sammen mellom unge som da arbeider og eldre som både etter hvert får pensjon og også bruker disse helse- og omsorgstjenestene som da koster penger. Så det noen av dere som vil starte på det? Sveinung igjen? Nei, det klart at når du har en vekst i helse- og omsorgsutgiftene som vel har vært på 2% i året de siste 20 årene, som er ganske formidabelt, noe som har ført til at vi, om ikke alt for lenge, så må om utviklingen holde fram en tredjedel av arbeidstakerne jobbe i sektoren. Det går jo ikke an. Det blir helt umulig. Og derfor vil det jo også løses på et vis. Spørsmålet er selvfølgelig hvordan du gjør det. En del av utfordringene vil bli løst for oss gjennom økt bruk av velferdsteknologi og så videre. Der skjer det kjempemye spennende. Det vil ikke være nok, men det vil hjelpe. Så tror jeg, som jeg sa i tidligere innlegg, at vi nok er nødt til gå i en retning der en har noe høyere bruk av egenandeler i sektoren, fordi at det en måte å prioritere på, som gjør at det blir mer rasjonell bruk av ressursene, mindre bruk av kø, og det tror jeg er fornuftig. Og så skal vi nok ta inn over oss også det som var vel Stefan som nevnte i sted, at
hvert fall som en anekdote, at det et enormt sånn credo i Norge at her det på en måte det offentlige som skal løse alt, ikke sant? Det sykehjemmet eller kommunens ansvar at mora di ensom. Jeg tror kanskje at vi må ta litt mer tak selv fremover. Ikke i det at det private skal ta over alle velferdsoppgaver på ingen måte, men det kan for eksempel være lurt å se på økonomiske insentiver rundt det som vi har av ordninger i dag, pleiepenger, omsorgslønn, der det definitivt ikke lønner seg for den enkelte å ta mer ansvar selv, men der det ville lønne seg for samfunnet om en gjorde det. Vi vet også det, jeg var på et møte om det her på Arendalsuka, så var det veldig interessant, at veldig mange av de som i dag gjør slike oppgaver, altså tar seg av sine foreldre for eksempel, ikke ute på omsorgslønn, de ute på sykepenger. At de melder seg selv syke, selv om de ikke det, for å ta seg av sine foreldre. Og sånn kan det ikke være. Altså, det er jo med å blåse opp sykefraværet til et unaturlig høyt nivå, men det å ha økonomiske initiativer som legger til rette for at en kan ha litt mer ansvar selv, det tror jeg kan være en vei å gå også. Takk. Skal vi se Snorre? Ja. Det ene jo at jeg tror jo, altså selv om vi kommer til å oppleve, som Sveinung inn på, en utvikling i helse- og omsorgsteknologi, automatisering og så videre også, så vil jo, tror jeg, nødvendigvis produktivitetsveksten i både helse og omsorg, men også innen utdanning, være lavere fremover enn i for eksempel industrien og store deler av næringslivet. Og det jo fordi du kan effektivisere produksjonen av en enhet av industrien veldig, veldig, veldig mye. Det kan du ikke gjøre med ett menneske som skal behandle et annet menneske, eller en lærer som skal ha ansvar for et gitt antall elever i et klasserom, begrenset hvor mye du kan øke produktiviteten der. Og det betyr jo, som jeg var inne på tidligere, at i fremtiden så vil forholdet mellom pris på varer og tjenester, det vil bli skjevere og skjevere. Vi må være villige til å betale mer for velferden i fremtiden enn vi gjør nå. Jeg synes eksempelvis at økningen i antall administrativt ansatte i den statlige helsesektoren i Norge, siden sykehusreformen, er rystende. Det er helt ubegripelig mange stillinger som er opprettet i den statlige helsesektoren etter sykehusreformen, som ikke går til å behandle noen som helst, men som er administrasjon. Der har vi veldig mye å gå på. Med mer tillit til legene og sykepleierne og hjelpepleierne, de som gjør jobben, og mindre overstyring av dem, så tror jeg både det ligger et kjempepotensial for redusert sykefravær, at folk orker å være lenger i jobb, men også at behandlingen og tjenestene av mennesker blir bedre, og at det ikke blir like dyrt, tror jeg. Så tror jeg det er veldig uklokt å øke det private innslaget innen helsesektoren, for eksempel med den reformen regjeringen planlegger nå, ganske enkelt fordi det ikke blir flere leger av at du gjennomfører de endringene regjeringen har tenkt å gjøre. Det eneste du gjør er å flytte på køene, altså hvor enkle lidelser og lønnsomme lidelser raskt lar seg behandle, mens mindre ressurssterke pasienter med kompliserte lidelser må vente lenger på behandling. Bare et kort poeng til Sveinung til slutt. Jeg tror at det beste vi kan gjøre når det kommer til å la folk ta mer ansvar selv og ta mer tak selv, det er å ha et velferdssystem og kanskje et trygdsystem som i noen tilfeller i mindre grad er bygd på mistillit. Et eksempel er hvordan man har senket mengden, eller ja, hvor mye penger en ufør kan tjene i løpet av et år før man får avkorting i uføretrygda. Og ideen da er jo at du liksom skal tvinges da, til å revurdere om du egentlig er ufør, slik at du blir motivert til å jobbe. Det kalles et økonomisk insentiv, men det tror ikke jeg noe på. Jeg tror folk funker motsatt. Hvis du har multipel sklerose, så vet du ikke hvordan du føler deg om 2 måneder. Men det finnes mange arbeidsgivere som er villige til å la deg jobbe en helg da, eller 3 eller 4 dager, når du er i en fase av sykdommen hvor du føler at det er du i stand til. Og det bør folk få lov til, uten at de skal avkortes. Jeg tror at alt arbeid er av det gode. Og et system som er basert på å gi folk den tilliten, det tror jeg også er et system der du vil se at flere mennesker som i dag ikke er i kontakt med arbeidslivet i det hele tatt, i det minste er noe i arbeid, føler det fellesskapet, gjør noe meningsfylt med hverdagen, og kanskje da blir veien tilbake til arbeidslivet kortere også. Takk skal du ha. Skal vi se, da er det bare et par korte kommentarer til, og så blir det et spørsmål til fra salen før vi slutter av. Vi ser Kari. Jeg skal ikke kommentere dette i forhold til mulig produktivitetsvekst innenfor helse- og omsorgssektoren, men en sånn liten utfordring da, til de unge politikerne her, det er når vi snakker om fremtidens eldrepolitikk, både i arbeidslivet og det som skjer etterpå, så tror jeg det er veldig lett å tenke på sin egen bestemor.
Altså, det liksom, det den gamle dama jeg har i hodet, men egentlig så må dere tenke på dere selv. Altså, hvordan vil dere ha det når dere blir 60, 70 og 80 år? Altså, det de gamlingene vi snakker om i 2060 som også de eldre som omtales i perspektivmeldingen. Takk, skal vi se, da har vi et spørsmål til deg. Vær så god. Mitt navn Britt Haien. Jeg lokalpolitiker for Høyre i Oslo, men det ikke derfor jeg her. Jeg har de siste 15 årene vært veldig opptatt av seniorpolitikk. Og hvorfor har jeg det? Jo, jeg headhunter. Og la meg si det sånn, jeg har ikke hatt noen stor etterspørsel etter folk over 50 år. Og så det må jo være en ting å tenke på, at man nå på, vi må tenke alle sammen, hvordan kan vi lettere komme inn igjen? Jeg hører uttrykket stadig, dette er å stå lenger i jobb. Men tenk på alle de som har fått av ulike grunner en sluttpakke. Vi kommer jo søren ikke inn igjen når jeg er over 50 år. Der må vi ta et tag. Så til deg, Snorre. Du var veldig rask til å komme over på skattepolitikk, og det veldig flott. Men jeg lurer på, har du hørt om dynamisk skattepolitikk? Ja. Saken nemlig den at jeg regner med at du vet at skatteinngang det det viktigste for dere som sitter på Stortinget. Er vi enige om det? Mm. Ok, da vil jeg minne deg på at Bondevik II-regjeringen... Det var egentlig to spørsmål. Det ene var, hva gjør man når mennesker over 50 har fått sluttpakker og ikke blir ansatt på nytt igjen i en ny jobb? Altså, hvilket ansvar har politikerne for det og arbeidsgiverne for så vidt? Og det andre er det dynamiske aspektet av skatt. Altså, det vil si, for å få råd til velferden så må vi også skape den, og der betyr verdiskapning mye. Jeg foreslår at dere samler opp og svarer på de spørsmålene. Snorre, du fikk jo et direkte spørsmål som du kan ta, og så kommer dere og svarer dere på hva det aller viktigste hvis dere skal velge én ting som dere vil absolutt forsøke å gjøre noe med mens dere nå sitter på Stortinget, og du, Kari, hva vil du gjøre hvis du hadde sittet der? Så da får dere gå i samme rekkefølge tilbake. Jeg skal si Sveinung begynner, Snorre, Stefan og Kari. Vær så god, Sveinung. Ja, først det med dynamisk skattepolitikk. Ja, dette er jo litt krevende materie å gå inn i. Det er klart, det er definitivt slik at hvis skattene blir for høye, så vil det kunne påvirke skatteinngangen negativt. Absolutt. Men hvorvidt den der i hvert enkelt tilfelle er jo veldig vanskelig å vite. Jeg tror at det i dag vil være fornuftig for vekst og verdiskaping å gjøre skattereduksjoner på enkelt område. Jeg tror for eksempel nedtrapping av formuesskatten er fornuftig, særlig hvis en gjør det ved å øke bunnfradraget. Det vil være bra for vekst og verdiskaping. På samme måte som det vil være negativt for vekst og verdiskaping hvis en øker inntektsskatten, eksempelvis. Men det er ikke litt an på hva skatt det er snakk om. Hvis du ser på det skatteregimen jeg har i dag rundt investering i bedrifter kontra investering i eiendom, så mener jeg at det er ganske åpenbart at en bør gjøre noe på sikt rundt det. Ja. Hva er det enkelttiltaket som er det aller viktigste? Altså den enkelte reformen som vil være den aller viktigste er pensjon. Det er pensjon i offentlig sektor, rett og slett fordi at offentlig sektor er så stor i Norge, og det har så stor effekt på at folk går av for tidlig. Det er det viktigste enkelttiltaket. Men så kan det sies at det er noe som krever betydelig jobbing, samarbeid med partene i arbeidslivet, og et sannsynligvis bredt stortingsforlik. Det er klart den med privat sektor, det tror jeg man kan få til videre. Men jeg vil også understreke helt til sist, og det jeg sa i åpningsinnlegget mitt, at det er nok ikke nok å gjøre én ting. Jeg tror ikke venstresiden skal sitte og benekte at den må gjøre endringer i velferdsordningene, og jeg tror heller ikke at borgerlige partier skal benekte at den må gjøre endringer i skattesystemet. En må jobbe på en bred front, fordi utfordringen er så stor, og forhåpentligvis har debatten i dag vært et lite steg i riktig retning. Tusen takk. Takk skal du ha. Da var det Snorre. Du også kort, et minuttstid cirka. Ja, takk. Først til skatt. Altså, i fjor, så, før vi tappte valget, da, så senka vi bedriftsskatten, og så økte vi oljeskatten. Det var en veldig fornuftig måte å endre skattesystemet på. Bare med 1 prosentpoeng. Men den veien må vi gå videre. Flytte lønnsomhet, flytte kapital og flytte investeringer fra sokkelen til landet. Og jo fortere vi gjør det, jo bedre er det. Diskutert mye dynamiske skatteendringer, men jeg begynner innimellom å tenke på det kjente bildet av Ronald Reagan og Bush senior og masse republikanere som står i dress med champagne, og så ler de, så de tørker tårene spruter overalt, og så står det ved siden av «We told them the wealth would trickle down». Den myten der har det blitt slått hull på.
Det ikke sånn at de skattekuttene vår regjering i dag gjennomfører har noe som helst å si for verdiskapningen. Den sørger for at 4% av landets befolkning får 40% av skattekuttene. Det skaper ikke særlig mange nye arbeidsplasser, og på direkte spørsmål til Finansdepartementet så de enige i det. For eksempel å fjerne arveavgiften, ingen effekt på norsk økonomi. Joseph Stiglitz var for ikke lenge siden i Norge. Han ikke sosialist, for å si det sånn. Men han sa jo også det at Norge både har rom for å øke skattenivået, og at det nok nødvendig å øke skattenivået. Så jeg enig med Rotevatn, Sveinung. Jeg skal ikke late som om det ikke nødvendig å gjøre endringer i offentlig sektor, og du skal ikke late som om det ikke nødvendig på sikt å øke skattene, men forskjellen at jeg har nå kommet en del forslag til endringer i offentlig sektor, mens jeg ikke har sett en høyre- eller venstrepolitiker på noe tidspunkt komme et konkret forslag til skatteøkning. Til slutt, hva synes jeg det aller viktigste å gjøre noe med? Det å så fort som mulig frigjøre oss fra avhengigheten av olje og gass, mens hele resten av verden gjør det de kan for å gjøre seg uavhengig av olje og gass, så gambler vi alle pengene våre på at verden ikke skal lykkes med å nå 2-gradersmålet. Det grovt uansvarlig. Det å svikte de som eldre i 2060, det å svikte våre fremtidige barnebarn og oldebarn, og det elendig nærings- og klimapolitikk. Det må vi ta tak i først, hvis ikke så alle de andre diskusjonene vi har om fordeling av velferden, fullstendig meningsløse. Vi har valget mellom å fortsatt være et land som har det fantastisk bra, eller et land som hadde det fantastisk, og så plasserte seg på feil side av historien, og måtte betale prisen for det. Takk. Da var det Stefan. Jeg uenig med det Snorre Valen sier sist her. Jeg tror det viktig når man diskuterer disse klimatiltak og olje og gass, så tenker jeg at det kan være verdt å ha med seg. Jeg tror tallet 2% av den totale energimiksen i dag fornybar. Og det viser jo at faktisk norsk gass en del av løsningen og en del av veien til fornybar samfunnet. Men jeg skal svare på det spørsmålet som vi fikk om 50 pluss. Det vi ser i dag, og det ser vi for øvrig egentlig i alle aldersgrupper, men det at vi har en bransje, bemanningsbransjen, som selv mener, og mange andre også, holder på å utkonkurrere NAV arbeid fullstendig på kompetanse. Og det også nå kommet, jeg har hørt om et bemanningsbyrå som nå, som bare jobber med folk som 50 pluss. Og når man leser analyser og rapporter som kommer fra NAV, så sier jo NAV selv at de trenger mer arbeidsmarkedskompetanse. Og da kan man jo si for eksempel, det kanskje ikke på tide å se på hva slags arbeidsmarkedskompetanse man skal legge inn i de utdanningene som NAV rekrutterer fra? Og så kan man jo også si, det etterutdanningssystemet som man i dag har i NAV, hvor ansvaret delegert til fylkene, og fylkene har delegert ansvaret til NAV-kontorene, og det da selvfølgelig følges opp litt ulikt fra sted til sted i landet, burde man hatt et nasjonalt definert etterutdanningssystem for NAV-ansatte. Kanskje det. Kanskje det. Hva vil jeg få til? Altså, det veldig mange ting jeg vil få til. Jeg vil for eksempel stoppe den yngre bølgen og så videre på unge uføre og alt det der. Men jeg har lyst til å si dette. I sommer så hospiterte jeg litt på NAV. Og de som jobber på NAV, det førstelinja i sikkerhetsnettet vårt. Og de som der, de får bare kjeft. De får kjeft av mange brukere, og det kan godt hende fortjent i mange tilfeller, og de får kjeft av media hele tiden. NAV behandler over 400 000 saker i måneden. At noen går dårlig skal ikke skje, men det kanskje ikke så rart når de som jobber der ikke alltid har de mest optimale arbeidsforholdene, for å si det forsiktig. Så hvis det én ting som jeg har lyst til å få til, så det å gjøre forholdene for NAV-ansatte så optimale at de faktisk kan bruke den kompetansen de har til å serve de kandidatene som kommer på NAV, og at de får den hjelpen de skal ha når de skal ha det. Takk. Da var det Kari til slutt. Ja, jeg skal prøve å være kort. Utfordringen å få 50 pluss i ny jobb, altså den ganske formidabel, og jeg tror den underkommunisert. Så det veldig viktig at det punktet settes på den politiske dagsordenen. Og så tror jeg faktisk ikke at det løses ved hverken ved bemanningsbyråer eller NAV eller noe som helst. Altså så lenge ikke arbeidslivet etterspør den ressursen, så vil de heller ikke få en ny jobb. Så altså min oppfordring slutt å sløse med ressurser. Begynn i hvert fall med å innkalle de kandidatene over 50 år til intervju, så de får muligheten til å vise seg frem.
Og så mitt ønske til politikerne, da har jeg tenkt å være ganske frekk og freidig og snakke om Senter for seniorpolitikk. Vi arbeidslivets kompetansesenter på seniorpolitikk i arbeidslivet. Vi en samarbeidsplattform mellom myndigheter og partene og organisasjoner i arbeidslivet. Og vi får budsjettmidler fra Stortinget hvert år, og det håper jeg også vi vil fortsatt få i fremtiden. Takk skal du ha.